1,3 kilometer, kjør inn i rundkjøringen, ta så andre avkjøring til E22. Ikke her, det var bensinstasjonen av Birk og McDonalds. Så har jeg fått McDonalds-skiltet. Hva skal ja. Vel av der? Skal ikke av, vi skal rett frem, skal ikke det. Kjør inn i rundkjøringen, ta så andre avkjøring til E22. Samme med rundkjøring. Om 300 meter, ta av til høyre på E22. Kjør. Neste morgenblikk. Ta av til høyre på E22. Kjør 23 kilometer på E22. Hva er det der med da? Hva er det sted? Hva Det er mye bedre lys de har enn oss. Ja. Ja, men det er ingen opp, så er det kvite striper. Så jeg ser jævlig mye med lys, biler og lys. Så er det sånn så de blir jævlig gode. Ja, i forhold til dette er de utrolig gode. Ja. Men de kan jo være mye bedre disse Oslo. Det er 100% basert på denne reflektoren. Ja.